Hvilket nå må du komme da. Nå begynner det. Ja. Tett på. Ja, i dag har vi kommet til Farsund, hjemme hos Margot og Kjell Haltorp. Vi er glad for å hilse på dere, og må jo ønske seerne et velsignet og rik godt nytt år, Margot. Ja, godt nytt år, alle seere. Ja, og flott å få treffe deg. Kanskje du driver og lager middag, eller hva du holder på med. Så har vi gode nyheter på grunn av evangeliet. Og denne jula her har jo passert, og det som griper meg stadig, og hele året faktisk, at Gud ville bli menneske. Ja, det er jo fantastisk. Og bli som en av oss. Ja, 100% menneske. Og i det han kom så sa han, her kommer jeg for å gjøre din vilje, Gud. I ja. Bokrullen står det om meg, skrevet om meg. Så han kom bevisst, han var bevisst når han kom, og han hadde med seg hele Guds herlighet, selv om han ble 100% menneske. Ja, tenk det. Ja. Og det at Gud selv i den herligheten som ikke vi kan, er jo så utrolig, var villig til å stige ned og bli født i en fattig stall, og dø den mest fornedrelsesfulle død på korset. Men egentlig så forlot han jo sin herlighet, men han var jo Gud 100% selv om han ble menneske 100%, ikke sant? Det var han. Så det er jo, men han måtte leve som et menneske. Ja, 100%. Og derfor står det at han har prøvd i alt i likhet med oss, dog uten synd. Ja. Så hvilket problem og hva vi kommer opp i, så har han gått igjennom det. Og derfor kan vi frimodig komme til han og få miskunn og få hjelp i rette tid. Ja, og så er det at han er jo levende i dag, ikke sant? Han er her gjennom sin ånd, så uansett noe som helst, så kan vi snakke med han. Hva vi holder på med, så kan vi bare tankene opp til han, liksom, og snakke med han. Jesus, nå må du hjelpe meg med det og det, ikke sant? Og så er han der med sin ånd, og så hjelper han oss. Og jeg har sagt i mange år, uansett hva jeg har gått igjennom, hittil har Herren hjulpet. Og han er så trofast, han kan ikke gå ifra sitt ord. Nei, det er jo fantastisk. Det er noe, og det er ikke mye som er fullkomment her på jorda, men det er en ting som er helt fullkomment, og det er Guds ord. Det er Guds ord. For Guds ord er Gud, og når vi da begynner å gå etter Guds ord, er lydig mot det, så får vi erfare det som står der, for Gud kan ikke lyve. Gud er sannhet, han er godhet, han er kjærlighet, han er hellighet. Og det største av alle mirakler som skjer i et menneskes liv, da, det er når man inviterer Gud inn i sitt liv, altså tar imot Jesus. Ja, og blir født på ny, som det heter. Ja, ja. Det var vanskelig for Nikodemus å få tak i. Ja, han var jo, han kunne mye av Gamle Testamentet uten at han var en lovlærer. Så da gikk det røde tråder opp i hodet, skal jeg hatt det gå i min mors liv? Nei da, sa Jesus, det er ikke der det ligger. Nei, du må bli født på ny av Guds ord og den hellige ånd. Eller, og gjennom det så får du erfare at evangeliet er Guds kraft til frelse. Og så er altså det er en åndelig verden og det er en fysisk verden. Og vi består jo av ånd og sjel og kropp, ikke sant? Av vårt indre menneske. Det er vår ånd, det er inni vår ånd at han blir født på ny, at Jesus blir født, eller kan bli født inn på, som vi blir født på ny, for grunn av at Jesus tar sin bolig her ved sin ånd. Ja. Og det er jo fabelaktig å ha denne kraften på innsiden, vet du. Hele Guds kraft, hele Guds herlighet er jo her. Så det, derfor må vi stadig be om dette her, som står i Efeserne 1:17, at du må gi mitt hjertes øyelys, jeg skal få sett hvilket håp du har kalt meg til, hvor rik og herlig arven er for meg som er hellig. Og den veldige kraften som finnes i meg som tror på deg, Jesus, den oppstandelseskraften, den finnes her. Ja, den skjedde. Når vi inviterte Jesus inn i livet vårt, så flyttet Gud inn. Ja, det er det den hellige ånd blir født inn i vår ånd. Så Jesus og Faderen og Gud, Gud er skaperen, det vet vi, og Jesus, han er forsoner, men den hellige ånd er livgiveren. Så det er bare han som kan gi liv i, og skape velsignelse i livet vårt.
når vi da er lydige mot Jesus og Guds ord. Og da blir han født inn det største av alle mirakler. Ja, Gud tar bolig i oss og vil begynne å prege livet vårt. Ja. Gjennom at vi daglig lever med han. Ja, også, og lever med han. Ja, for det at vi døde jo med han på korset. Alt ble jo gjort ferdig på korset. Det Jesus tronte over. Han seirer over døden, han seirer over makt og myndighet og alt det vonde. Han har seirer over det, han har til og med seirer over våre egne synder. Altså alt det vi har gjort, det har han betalt for. Alt som er gjort av synd, og alt som kommer til å bli gjort av synd, alt er ferdig betalt for. Tenk at synderegningen er betalt. Det er betalt for alle betalte mennesker. Regninger, vet du. Det er bra å begynne nye året med alle regningene betalt. Ja. Det er veldig bra. Men det er sannheten når du får vandre i lyset. Det hender at man synder når man har blitt en kristen. Det er helt klart. Men dersom vi bekjenner våre synder, så er han trofast og rettferdig og forlater oss syndene. Og så renser han oss fra all urettferdighet. Det var den lille jente på søndagsskolen som jeg fortalte de dette her. Så kom jeg hjem og fortalte mamma sin. Du må godt si at Jesus renser hjertet, gjør det vondt. Og det er klart noen ganger så gjør det litt vondt, vet du, når han forsetter seg selv, hva han har vært oppi og hva han har gjort. Det er litt flaut, liksom. Men så er det at når Gud tilgir, så renser han, og så glemmer han. Mm. Ikke sant? Så nå, da er det borte. Og viktigheten er jo å peke på at alt er av nåde ved tro. Det som det står i Efeserbrevet 2:8, av nåde er vi frelst. Ved tro, det er ikke av oss selv. Men det er en Guds gave. Ja, du kan ikke betale deg til frelse. Du kan ikke arbeide deg til frelse. Nei. Du kan ikke jobbe i en menighet eller en kirke og tenke at når jeg er der, så når jeg til himmelen. Nei, det er en personlig relasjon til Jesus. Ja, kristenliv er ingen religion, men et levende forhold til en som lever. Og han blir jo født i oss da, Margot, når vi tok imot ham. Ja, takk og lov altså. Men det er det som Paulus er her i Filipperbrevet. Akkurat dette her som vi selv har lest i sted, at da kjenner jeg ham av kraften av hans oppstand. Når er det da? Jo, det her er ikke min egen rettferdighet, den som loven gir, men den rettferdighet jeg får ved tro på Kristus, den som er fra Gud og bygger på tro, da kjenner jeg ham av kraften av hans oppstandelse. Og fordel i hans lidelser, som ikke vi liker selvfølgelig, kjøy i kjøttet da, men det følger med. Ja. Det er noe som jeg følger med. Og blir han lik i det jeg dør som ham? Jeg døde jo med ham på korset. Måtte jeg bare nå frem til oppstandelsen fra de døde? Så det er liksom målet vårt, ikke sant? Det er målet vårt. Det er jo det å komme til oppstandelsen fra de døde. Men nå er vi her, og nå lever vi midt i livet, ikke sant? Ja. Og jeg har sagt nemlig for det å gå den veien som... Og det er spennende å leve. Ja, veldig det. Spennende å leve. Og, det er, og tenk å få lov til å tjene Jesus. Ja. Og hvilken nåde det er. Vi har jo verdens beste budskap å bringe ut, og det er evangeliet. Og vi har jo nettopp, det blir jo levende for meg igjen, når jeg talte første nyttårsdag. Vi snakket litt om Israel, om hva som skjer i verden, men også at Gud taler til oss i dag. Akkurat i den menigheten vi er og arbeider i, og hvor vi reiser. Så Helligånden er talsmannen, han taler, han bygger oss opp når det gjelder bønnelivet vårt og så videre. Men også så informerer han om hva som vil skje. Og det er jo klart, det er ganske mange mørke skyer, mennesker. Vi ser jo først og fremst når vi ser de forferdelige bildene fra Ukraina ved lidelser, i hjem og soldater, både når det gjelder det Ukraina, men også det russiske forhøret. Tusenvis av soldater som aldri kommer hjem, som er døde, og alle som blir skadet. Men at vi kan få lov til å be for dem, at denne krigen må bli slutt, og at må gi dem trøst og styrke. Og så hører vi jo det også, at kirkene fylles, og det er vekkelse i Ukraina, at mange kommer til troen på Jesus. Men gjennom disse skyene der, og gjennom alt dette med strømregninger og vårt daglige liv, så er det å ha et annet fokus. Ja. At vi kan få lov til å arbeide mens det er dag. Ja. For det kommer en natt da ingen kan arbeide. Det sier Jesus, det kommer en natt da ingen kan arbeide.
Og jeg tenker på han Judas Iskariot da, som da kom en natt for han, for det står han gikk ut da han hadde bestemt seg for å forråde Jesus, og Satan hadde forråd inn i han. Han hadde fått sjanse på sjanse til å omvende seg, men så står det, det var natt. Ja. Og da ble det natt for han. Det var veldig mørkt. Ja. Men det kan være på en annen side nå at vi snakker til mennesker som har det vondt, som er stressende, som er bekymret. Og jeg finner bare en virkelig medisin på dette, og det er Guds ord, for han vil bære oss gjennom, han bærer alt, står det i Hebreerbrevet 1:3. Han bærer alt ved sitt Guds ord. Derfor kan han bære deg og meg når vi er gjennom vanskeligheter, prøvelser, og i gode dager, så vi kan få lov til å gi han ære. Så det er godt å ha en som har bærekraft nok. Ja, tenk det. Og vi kan også da gjennom våre liv, når vi søker han, være med å løfte andre, hjelpe andre, og være med å oppmuntre. Ja, å bære i bønn. Veldig viktig, vet du, er med å bære hverandre i bønn. Bære hverandres byrder, står det. Og det er, og en kjenner jo selv at hvordan en blir løftet når han blir bedt for. Ikke sant? Det er jo bare fantastisk. For Guds ånd er jo overalt. Så det er ingen avstand i den åndelige verden. Så hvor vi er i verden, så kan vi be for et menneske som er helt på den andre kloden, siden av kloden, og bønnene går, pft, så er de der. Ja. Vi slipper engler og den hellige ånd på mennesker. Vi er glad i alle. Vi ønsker å velsigne alle mennesker, samme i hvilken kategori de er. Men tenk at vi kan komme til hjelp. Tenk når det gjelder familie, venner og misjonærer og de som er medarbeiderne våre i Midtøsten og så videre. Tenk at vi kan komme og styrke dem. Ja. Men når du nevnte det, så kom det en beretning for meg fra Markus 2 om disse fire som hadde en venn som var lam. Og han hadde ingen mulighet til å komme til Jesus. Men tenk, det står ikke hvor lang tid dette pågikk. Men de kom til han og en dag og spurte om de kunne bære ham til Jesus. Og som jeg kaller den ene, kaller jeg broder tro, broder kraft, broder kjærlighet og broder nåde. Og selvsagt så ville han det. Og de tok og bar han, og tenkte denne kjærligheten som disse hadde, og den troen de hadde, men så var det vanskeligheter. For når de kom dit, så var det så mye folk at de kom ikke frem. Husker du den beretningen? Ja, da hadde jo hvem som helst hadde gitt opp da. Ja, fordi at det var ikke bare fullt inne i huset, men langt utenfor. Men da er det, de stopper og tar, tror jeg, en liten bønnestund, og så sier hvor du tror, kanskje vi kan gå rundt, og så løfter jeg og klatrer opp på taket, lagde hull i taket, og så firer de denne mannen ned. Og det ble en forandring. På grunn av disse hadde tro og kjærlighet. Ja, så det er et bilde på forbønn, hva forbønn kan gjøre. Ja. Men bære de innenfor Gud. Og jeg ser mange ganger, så kan du forestille deg at du er innenfor tronen, og så bare løft deg frem det navnet på den, og du ser den, Jesus, nå legger de der hos deg på tronen, for du sitter jo ved Faderens høyre hånd, og han går jo forbønn for oss. Så vi kan be sammen med han. Og jeg tenker, to blir enige om å be om, det er min teori, altså det er mitt eget utleggelse da, dette her med å være enige i bønn. Men Jesus ber for oss hele tiden. Og når jeg ber ut Guds ord, så tror jeg ber i samsvar med Jesus, sammen med han. Og da er vi enige i bønn, og så får vi det. For han har jo sagt det, at be om hva dere vil. Når dere ber i mitt navn, så vil jeg gi dere det. Og tenk på hvor sterkt det er når et ektepar ber de sammen. Ja, ikke sant. Men når det er mange som er alene, men Gud hører det. Ja. Men der har jo dette spesielle løftet, det to blir enige om. Ja, ikke sant. Og at man har tid til å be sammen, tid til å være innenfor Guds trone, og begynne å tro på at de vi har bedt for i 10-20 år, kanskje nå er dette året de skal bli frelst, for Jesus har seiret. Og det vi bruker hver dag, da, det er jo nadvær også, for vi trenger å bli styrket selv. Og nadværen er en bekjennelse av den seieren som Jesus vant på korset. Fordi at når vi bryter brødet, så ble han brutt og sa, gjør dette til minne om meg. Hva slags minne er det? Om hans triumf på korset. Han ble brutt for at vi skulle være hele og lekt. Og så tilhører vi alle som er født på ny. Og så blodet da, som har forløst oss fra djevelen og syndens makt, så vi drikker av kalken og erfarer styrken og kraften i dette.
Og du som er troende, skulle begynne med det i hjemmet ditt hver eneste dag. Altså. For de første kristne gjorde det. Og om du er alene, så er du sammen med Jesus, ikke sant? Mm. Kan si rett fysisk, si til han, Jesus, nå sier det her. Mm. Og så kan du si det der. Ja. Så er vi sammen her. Ja. Og han er jo her med meg, sier. Ja, om jeg sitter eller jeg står, så vet du det. Ja. Og om jeg ligger eller om jeg går opp, så ser du det jo. Ja. Ikke sant? Salme 139, den er jo fantastisk. Her er du ransaket med, og du ser meg. Langt borte fra ser du mine tanker til og med. Ja. Ja, mener, han er skikkelig tankeleser. Ja, ja, så, du går, mener, du går ikke an å løpe fra ham. Ingenting kan skjule for Gud. Enkelte ganger prøver vi nok på det, men det, han er der. Ja, og så kan vi ikke skjule noe. Så kan de godt være åpen og ærlig for Jesus. For det. Han ser det jo alt likevel. Gjør det. Ja. Det er jo viktig da, på andre i lyset. Ja. Hvilket som han er i lyset. Ja, for det. Og der ligger det åndelige samfunnet også. Hvis vi ikke er to parter som andre i lyset, så kan vi prøve da, å holde sammen, men det blir vanskelig. Og sånn i menighet også. Ja, visst. Så det om andre lyser, liksom han er i lyset, da har vi samfunn med hverandre. Ja, og være åpne og ærlige. Ja. Absolutt. Det er ikke alltid like lett da. Nei, og så skal han jo holde tilbake noe av dette kjøtslige. Han skal jo ikke slippe ut alt som kommer. Nei. Han negative ting i hvert fall. For det suser jo inn i tankene våre, ikke sant? Mange rare ting. Ja. Og det skal han jo passe på, det skal stemme med Guds ord. Vi må fornye vårt sinn, sånn at vi... Altså, la dere forvandle ved sinnet fornye seg i Paulus. Ja. Så dere kan dømme hva som er rett. Ikke sant? Mm. Men Margot, når du snakker om fornyelse, er det en følelsessak bare? Det er jo ikke det. Men det er klart følelsene følger jo med. Ja. De gjør jo det, for det er veldig fint. Altså, det å fornyes, det å få sett seg selv sånn som du egentlig er. Sånn at å stemme det med Guds ord, du ser det i speilet her. Og jeg må si at det å se seg selv, i Guds lys kan være veldig pinlig noen ganger. Det er da når han skal rense, ikke sant, så gjør det vondt. Mm, det det, ja. Rense hjertet. Det kan være vondt, ja. Smertefull, for det er så flaut, liksom. Vi ser etter hvordan han har oppført det. Tenk på tingene har sagt, liksom. Å, Gud, jeg takker deg for du har tilgitt det. For du har glemt det, du har kastet det bak din rygg, og det er i glemselens hav. Så langt som øst er fra vest, så er mine synder langt ifra deg. For det er det bibelske, det står i salmen. Men da er det viktig å ta imot det. Ja, ja. Alt det som altså, det man har bekjent er ferdig med. Ja, sånn at det ikke blir selvfordømmelse, liksom. Men ligger og gnager på dette her som han gjorde den gangen. Ferdig med det. Jesus har tatt det. Og er det noe man gjør opp med mennesker, så må han gjøre det. Ja, viktig. Og det er det. Veldig viktig. Ja. Og, det, og tilgivelse er jo nok. Og det er nøkkelen, vet du, til et godt liv. For mange av oss kan vi godt sette en heading for dette året som er tilgivelsens år, og i takksigelsens år. Ikke minst takksigelsen. Så kommer det tilgivelse, så kommer det takksigelse og legedom ja, og forløsning. Ja, ja. Og være mer flinke til å oppmuntre hverandre, si gode ord. Det er så viktig, ja. Ja, det står i høysangen, vet du, at du får bruden ut. Og, det, og så sier han at det, nå er det, vinteren er slutt, ja, og sangens tid er inne, og turtelduens røst kurrer, ikke knurrer. Nei, det er rett å knurre, men vi er ferdig med knurretiden når du kurrer, og det er denne eller kjærlighetslyden, og vi ser det at det blomstrer, det er liv. Yes, tenk at vinteren er slutt, for vi lever i nådens tid, og rundt oss, vi synes det er vanskelig og er tungt, så har vi et budskap, og Guds menighet må reise seg i denne tid, i frimodighet og glede, fordi vi har evangeliet å bringe. Ja, tenk det. Også det, også takke for de minste de små ting, så blir jeg så glad, vet du, når jeg begynner å takke. I stedet for å se på, nei, det er noe galt der, og så her bunt der, og så er det... Den er sånn, og det er det jeg sier. Så begynner jeg takke for, tenk jeg kunne stå opp i dag. Takk, Jesus, jeg kunne stå opp i dag. Og jeg må si, jeg gleder meg på morgenen opp, og så setter på kaffen, og så har Bibelen. Kaffen og Bibelen. Det er så noe jeg kan glede meg til. Åh, nå skal jeg opp, og så har kaffe og Bibelen. Ja, det er fint. Og når du begynner å nynne på takket med, så er det halvveis oppe bakken, altså da ser du løsningen på det. Ja. Nei, det er nydelig. Men det som jeg var også inne på da, og vi kan jo ikke gå gjennom alt det, men når det gjelder Israel, så er det viktig at vi husker på å be for det. For alt det som, vi begynte jo med julens høytid, alt det som har gitt vår kultur, sannhet og godhet og forløsninger kommer fra Israel eller fra jødene. Det er...
at Bibelen er jo en jødisk bok, Jesus var jøde, og de største tingene har skjedd når Jesus døde på kors og stod opp igjen. Alle religionsstiftere er døde, men Jesus er levende, ellers har jeg funnet på en annen, men å ha livssamfunn med en levende Gud, det er nåde over nåde. Så, og også det at man som kristen også blir så lett dratt av denne verdensånd, så ikke sinnet vårt fornyes, og da blir vi like negative, kritiske, som de som ikke har funnet troen på Jesus. Vi som har budskapet, som kan se noe mer. Og derfor står det i Malakia, som det kom for meg igjen, at det siste kapittelet i det gamle testamentet og Malakias 4 er det. Nå med heddingen står det Herrens dag, eller så står det til fortapelse og frelse, men det som kom for meg, men for dem som frykter mitt navn, skal rettferdighetens sol gå opp. Med legedom, står det, i sine vinger, dere skal gå ut og hoppe i kalver som er gjødde på båsen. Så rettferdighetens sol, som er et bilde på Jesus, er jo ikke på vei ned, men det er på vei opp. Den største vekkelsen som er underveis, som vil komme, det ligger tett på. Og det som kan redde vår nasjon, det er at Gud utgyter sin ånd. Etter alt det som vi har får på oss av ugudelighet og lover som er mot Guds ord og Guds sinnelag. For bryter man bare de norske lovene, så blir du jo dømt og straffet, ikke sant? Kjører du for fort, og du blir oppdaget der, så er det bot og bedring, holdt jeg på å si. Men sånn er det også. Når vi bryter Guds ord, som er Guds lover, så er det egentlig ikke Gud som straffer oss, men vi åpner oss for det som er vondt og vanskelig. Og Herren har bare en plan, en god plan. Han sier til deg, jeg ønsker, sier han, at du i alle deler skal ha det godt. Være ved god helse, like som din sjel har det godt. Det er Herrens hjertedag til deg og til meg. Og han sier jo også det i Jesajas 41, også. Tid er et ord som er toppaktuelt i dag. Frykt ikke, for jeg er med deg. Se deg ikke engstelig omkring, for jeg er din Gud. Jeg styrker deg. Jeg hjelper deg. Jeg holder deg oppe med min rettferds høyre hånd. Jeg, Gud. Ja. Det har jeg lyst på å si. Halleluja! Ja, men ja, altså, det er så fantastisk at Gud ser alle mennesker. Ja. Det er ikke bare meg og deg, liksom. Altså, 8 milliarder mennesker fra himmelen skuer Gud ned og ser hvert menneske på jorda. Tenk det. Og så fra sin tronstol legger han nøye merke til hva de gjør. Han merker seg det alt det vi gjør. Så han har like stor omsorg for hvert eneste menneske, men med oss selv møter han og tar imot dette her. Fra dypet av vårt hjerte. Og hvis du roper til han fra dypet av ditt hjerte, det er klart han hører jo. Og han gjør. Han følger nøye med. Følger nøye med. Tenk på det hodehårene våre sa telles. Nå er det noen som ikke har så mye hodehår, da, men tenk på det. Ja. Det er det at Gud, han kjenner oss ut og inn, alle mennesker. Og mange ganger da så prøver vi å løpe fra han, eller vi prøver å unnskylde oss. Men når vi er åpne og lar den hellige ånd få virke på oss, og nettopp dette å fornye sinnet vårt, så er dette et profetisk ord at solen er på vei opp. Ja. Og bortrykkelsen og bruden kommer å få møte Jesus når solen står i senit, det tror jeg også. Når menigheten som ble født i Jerusalem med 3000 frelst på en dag og en kraftig åndsutydelse, det begynte sterkt, men det vil avslutte sterkere. Så dette kan vi ta med oss. Og så ønsker vi å velsigne alle de som har hørt i dag. Kan vi ikke bare be at du inviterer Jesus inn i livet ditt? Legg hånden på det syke stedet ditt, så skal vi be for deg. Takk, Jesus, for den hellige ånd går ut og rører ved mennesker, at de tar imot deg til frelse, og at de helbreder de syke. De som har hodeplager, de som har hjerteplager, Herre, de som har søvnplager, Jesus, de som har,
mange ting som ligger på dem. Jesus, takk for du er glad i oss. Takk at du også er dokter, Jesus. Velsign hver en lytter. Velsign hvert hjem, hver familie. I Jesu navn. Amen. Vær velsignet herfra Farsund. I Jesu navn. Amen. Tett på.